Ja, på oppgave 4.7b så har vi litt annerledes type oppgaver for å se om man skjønner hvordan derivasjon av funksjoner foregår. Først så har vi den h av y her, det ligger 2y oppi de minus 0,021. La oss se hvordan vi skal derivere den. Vel, y opphøyde er noe, det er jo da et polynom, si. Så her kan vi da bruke enkelt greit hovedformen. Det gjør ikke noe om det står komma og en desimale her, så lenge det ikke er uendelig av dem. Så h av y, altså dh, dy, er da lik. Da skal vi da gang, da blir det da dy, sånn her, av 2y opphøyd i minus 0,021, sånn. Hva blir det? Jo, det blir den gange den, så det blir 2 gange minus 0,021, sånn. Gange y opphøyd i minus 0,021, minus 1. Ok? Hva får vi? Jo, dette blir minus 0,042. Så det blir minus 0,042. Vi ganger bare med 2, så det blir dobblet. Så får vi y her. Og så får vi da minus, og så blir det 1,021. Så får vi trekke fra 1 her. Så det blir minus 1,021. Så her er det egentlig bare å holde tunga rett i munnen. Det formelen til selv er den samme, nemlig hovedformelen. Oppgave 2. Da skal vi derivere en funksjon. Og den funksjonen består av to andre funksjoner, g av x og h av x, som skal trekkes fra hverandre. Da må vi bare bruke reglene for derivert. Så hvis vi har en sum, husk at det å trekke fra er det samme som å summere det inverse, nemlig minus h av x. Så vet vi da at en derivert av en sum er sum av deriverte. Så det blir dg dx minus, og så skal vi da derivere h dh dx, sånn. Men kan vi finne den deriverte av g da? Eller h? Nei. Hvorfor ikke? Nei, vi har ikke fått oppgitt hva slags funksjon det er snakk om egentlig. Så dette her er svaret. Oppgave 3. Her ser vi at funksjonen f av x er da lik et produkt av to andre funksjoner, y av x og j av x. Da vet vi at vi skal bruke en spesifikk formel, nemlig produktregelen. Da vet vi da at den deriverte df dx er da lik. Ja, hvordan var det igjen? Jo, først skal vi derivere den ene og holde den andre konstant, og så skal vi pluss den holde den første konstant og derivere den andre. Så da får vi d i dx, sant? Gange j av x pluss, og så holder vi i konstant, i av x gange dj dx, sånn som dette her. Så dette her er produktformelen. Først den derivert gange den, og så den derivert gange den. Og noe enklere kan vi ikke gjøre noe med dette uttrykket, fordi vi kjenner jo ikke funksjonene i og j. Så her må vi bare skrive opp produktformelen for de to funksjonene.